Julie Adsøra, gratulerer med seier. Jo, tusen hjertelig takk. 1-0 over Stabæk i første hjemmekamp. Hvordan føles det? Jo, det smakte veldig godt å revansjere det tapet vi hadde i Bodø på bittert mur. Bittert, ja, det var så bittert at vi var skikkelig tenkt på å slå tilbake i dag. Og det var sykt deilig at vi klarte det. Grann Bodø skal jo langt på overtid sist i bortekampen der, og Stabæk var nære mot slutten i dag også, faktisk en sjanse eller to der. Ja, men den kampen her vippet jo litt begge veiene hele tiden. Vi åpnet kanskje best, og så etter det så var det veldig jevnt, synes jeg. Og det er litt sånn små sjanser både her og der, så det kunne jo fort bykket andre veien nå, men det er viktig at vi riller land en sånn kamp etter litt sånn pissmål på slutten sist. Så. Målskårer, Julie Adsøra. Ja, det klinger bra. Du blir matchvinner. Hvordan opplever du situasjonen da det blir skåring? Jo, det er en lang ball som Elen og Siv jakter på. Siv får en, jeg vet ikke, tode eller lår på han. Da detter den rett foran meg, og jeg ser det åpent, så jeg tenker at det er best å skyte på første, og ikke ta en touch sånn at jeg får press, da. Og treffer jo ganske bra. Godt tenkt. Ja. Du blir matchvinner, som sagt. Og enkelte, faktisk Stabæk Media, Rikard Jansen som du kjenner, han har tippet at du kan bli faktisk toppskårer i år. Ja, så. Ja, nei, det er hyggelig å høre det. Han er en veldig, veldig god mann, det, så det er hyggelige ord fra han. Hva tenker du selv da? Jo, det er jo mulig så klart, men det er veldig mange andre gode spisser der også, så det blir en tøff kamp, men jeg har målet om å score mye, og da kan det skje. Trondheimsdøren à la 2018, følte 2017. Hva vi snakker da? Nei, vi snakker en ung og sulten gjeng. Vanskelig å sammenligne de to lagene. Vi har mistet en veldig god spiller i yngre gjengen og en god spiller i Oda, så vi er jo litt yngre. Men jeg føler det er mye sultne jenter som virkelig har lyst til å bli gode, og vi kjemper hardt for hverandre og har skikkelig trua på det her. Mistet et par spillere, som du sier, men har jo fått inn et par, men ikke noen sånn etablerte toppseriespillere. Har hentet et par fra første divisjon. Er det godt nok? Klart, de er jo på U-landslaget, eller U19, da. Så det er jo liksom store talenter som kjennes til å kunne spille mange, mange år i toppserien. Og nå får de spill, og de får erfaring her, så det kan fort bli veldig bra. Det er uttalt utad. En fjerdeplass som er målet til Trondheimsdøren i år, er det realistisk når du ser på hvor mange sør på i vest som satser? Klart det er mange som satser nå, det gjør jo vi også. Det har jo blitt en litt sånn økonomisk boost i serien, og vi får jo se om vi får brukt det til oss spillere, og om vi får en litt proffe hverdag etter hvert, og da tror jeg at både vi og andre lag vil heve oss i nivå, og om det blir vi eller Klepp eller Arna Bjørnar som liksom klarer å henge med opp i toppen her, det er jo vanskelig å si, men vi har lyst til å være offensiv og tørre å liksom gøtse litt da, og det er mulig, ja. Hva du vil være fornøyd med når vi snakker november, eller er det desember? November, det er vel serieavslutningen? Ja, hva jeg vil være fornøyd med? Jo, det er noen fjerdeplass da som vi driver og jakter, så det vil jeg være kjempefornøyd med. Da ønsker jeg bare lykke til videre i sesongen. Her på Utleira, hvordan var det forresten å spille på Utleira? Jo, vi har jo trent her hele uka, så vi har blitt kjent litt med banen og garderoben og sånn, og det er jo et veldig fint anlegg, og vi vet at det her er veldig midlertidig, og at det bygget på Lade er på vei opp, og derfor så går det helt utmerket, altså. Tusen takk, og ha god påske. God påske.